Hva egentlig den mest romantiske maten? Jo, her dommen fra det norske folk. På bronseplass finner vi andebryst, mest populært blant kvinner og den eldre gadde. På sølvplass finner vi hummeren, den mest populær blant menn og østlendinger. Og på solid gullplass, saken biff, mest populær blant kvinner og trøndere.